Ja. Nå skal vi filme Bruravik. Det berømte maleriet. Der har vi det. Det er kjempefint. Se! Der har vi skiltet. Der. Skal vi ta litt nærbilde. Se her. Se dette. Se det landskapet. Der kommer ferja vi skal ha. På vei inn. Nå skal vi se om vi kan finne sjåføren vår. Titter vi litt bortover her. Er kaia. Og så har vi sjåføren. Der har vi sjåføren vår. Og så blir det gli. Bli, heter det. Skal vi se. Der! Der. Hallo. Og så har vi campingvogna. Der. Og så kommer Lena. Der kommer Lena. Og smiler så bra. Skal vi se. Nærbildet. Hallo. Ikke helt stødig. Der. Ups.